Han skrimte balla av meg, altså. Å nei, jeg fikk den jævla offringa mi. Hadde høvelet backwater swamp? Nei, jeg var veldig brukt opp. Håper jeg ikke så blitt, men det ble jeg denne. Kan du se hva jeg viser seg nå? Ok, da killer han ved båten, da. Nei, han kommer, han kommer, han kommer. Flott der! Oh. Jeg får faen løp, da! De støkker meg! What? De støkker meg, da. Ikke grunnen litt. Oi, oi, oi. Der, ja. Plukker de ikke opp, da? Nei. Han har kanskje nurses calling. Hva er det? Ja, så fort folk begynner å heale på han, så ser de det, så ser de det, liksom. Ja, der, jeg tror de har det. Lar han ligge igjen, sikkert. Hvorfor løper du inn og gjør det da? Du kommer til å bli drept! Der, ja! Fytti faen, er det mulig? Oh my god, de tatt det så jævlig fort da. Jeg er rett uenig, skjønner du? Jeg er rett i siden av begge to. Jeg kan ikke gjøre dritt, altså. Der plukket han opp han inn, i hvert fall. Jeg vet. Prøv å heal den andre. I know you can see it, but fuck you! Du tenner bort, but you can't get me, cause I'm fast as fuck! Hva faen? You fail, motherfucker! Skal se om jeg kan få redde han her. Min save, min save, min save! No! Yeah! Alright, let's see it. I like a teleportation, he's like a mouse. Oh, close, but yet so far. Nah, I traf him. You're a bitch. But I'm escaping. You cannot see me. Wow, det er så teit det der teleportation, gøy, da. Går den inn i båten, eller? Nei, jeg måtte bare mute meg selv, for den trøkkingen er helt cancel. Nei, han er ikke på båten, han er et annet sted. Ok. Åh, fy faen. Holy, jeg hører ikke noe dunking, så du er langt unna, tror jeg. Ja, jeg kommer. Skal jeg prøve å heal deg med en gang, eller vil du løpe? Jeg kan også. Bare heal. Klarer. Jeg vet ikke om hun kan se det, men... Prøve. Kommer jeg til å bare løpe med en gang. Nice. Vær så god. Her oppe, her oppe, her oppe. Ja. Så som vi skulle få en jævlig dårlig start, men vi har klart oss, all right. Bra. Begge de to ble downet rett ved siden av hverandre, liksom, og faen, var han i kjelleren her nå? Han var faen meg det, vet du. Jævla idiot. Det var min feil. Jeg prøvde å vite delen, jeg bomma. Jeg var akkurat på kanten. Irriterer meg å gjøre det der. Nei, ja. Akkurat kjelleren, hvis. Jeg skulle nære det nå.
se om jeg ser denne luka. Jeg ble tatt ned i kjelleren, ja. Ja, jeg ser ikke noe luka. Der ja, what the fuck. Ikke løp ned nå da. Ikke løp ned i kjelleren. Oh fuck. Nei, jeg mistet mappet, faen. Faen, hvem skal nå? Og så går han, han går ned nå. Han gjør! Du er ikke nærheten av det. Jeg vet da faen hvor du er, jeg vet faen ikke hva han randomen gjør. Han finner ikke veien ned, tror jeg. Den er jo her, din jævla idiot! Hva faen? Jeg healer, healer. Jeg healer. Jeg kan distan healer hvis du kommer. Han har, og han tar selvfile, ja. Og du healer han, ja. Nice. Nei, jeg er ganske nærme. Shit, du er nærme. Løp. Løp, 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 løp! Løp, din bæsj! Shit. Jeg må bare prøve å begynne å jobbe på en generator her, så ikke vi, så vi kommer noe sted. Prøv på den med båten her, ja. Ja, prøv på den. Så kommer den ikke forbi der, da. Chase fortsatt han inn med båten. Jeg vet faen ikke hva han sørret meg i sted, for jeg måtte løpe ned og redde han andre, liksom, for jeg tror ikke han fant veien i. Det er bra han også tatt med der, ja. Jækla mye poeng som har fått cleansing, all shit. 600. Ja, det er ganske drøyt, ass. Det er ganske mye, ass. Oi, oi, det er hans meg. Kjellet, er det ikke? Jeg prøver å renne nå. Du er ganske nærme meg, så det er bare å prøve det. Nei, hva er det du gjør? Hva er det du gjør? La meg få heale deg! Kom tilbake! Bort hos meg, bort hos meg, bort hos meg. Ja, jeg prøver å få heale, men han er dum! Han begynner å gjemme seg et jævla skap ned i kjellene her, liksom. Sikker deg et eller annet sted. Der, herregud. Bare teleporter rundt for å svinne folk. Faen, kommer noe, ass. Det er noe chest, da. Gar deg litt den ene generatoren oppe på båten her, ass. Ødela den litt igjen nå. Det er en annen som er ganske nærme der ennå. Fuck, kommer du tilbake igjen, seriøst? Kommer tilbake? Men her er det ærlig sånn! Fitte. Jeg holder på med denne generatoren nå. Nice. Men litt unna. Prøv å begynne på den her da, for vi garder den oppe på båten så jævlig. Ja, nesten rett i siden av den andre, båten, den der som er knust, den lille. Ja. Nå går du opp og sjekker den igjen. Fitte helvete.
høre at jeg jobber på den her, men... Der ja, der ser du meg, ja. Åssen faen? Du hadde tre blinks, jo, for faen. Du kan blinke tre ganger veldig fort. Hvis du blinker, og så trykker du blinken en gang, så kan du blinke tre ganger. Men får du heala han der som ligger ned, eller? Ganske langt unna. Nei, åssen faen? Og du er helt der borte. Jeg ble heala nå. Okay, jeg kan prøve å hjelpe deg. Blir ferdig med en generator nå. Kom bort her. Går tilbake til de som healer her, tenker jeg. Eller skal han ødelegge den? Nei, stikker bort til de, ja. Da rekker du kanskje heale meg òg, da. Du. Ligger du her og henger? Jeg gjør det, vet du. Den der perken at du... Den der jævla syke healingen når du får folk ut av huken, altså. Ja, den er jævlig bra. De er så jævlig. Takk. Kom da. Mangler bare én generator. Nei, jeg ser deg, jeg ser deg. Oh shit. Hvor er du, hvem er du gikk til, den generatoren? Nei, jeg ser om jeg kan få heala han som ligger nede, men... Det er camperen, liksom. Nei, så, hva er det jeg gjør, da? Tom! Sånn. Jeg kan ikke merke det, tror jeg. Ok, kanskje vi rekker å bli ferdig med denne? Er vi tre stykker, liksom? Nei, kommer. Okay, vi kan prøve. Det går ikke an her før den er ferdig. De tre generatorene er så nærme hverandre, liksom. Se vårs. Teleporter. Fuck! Du går etter meg. Bare fortsett. Å, dæven, han kom seg opp. Jævlig nice. Det er bare jeg som fortsetter på den generatoren, da. Å, faen. På fitte, det var nærme, ass. Prøv å løpe litt vekk fra generatoren, ass. Jeg har ikke gått og ødelagt den. Tror du skal til å gjøre det nå, men... Nei, hun stikker til deg. Ja, gjør det. Jeg går bort til den og prøver å fikse den. Nå stikker du tilbake, tror jeg. Gjør det. Holder han på en oppi båten her, det er i hvert fall bra. De er så jævlig nærme hverandre, de generatorene, ass. Se om jeg kan få heala han oppi båten, kanskje. Eller hjelpe han, i hvert fall. Ja, du kommer, ass. Åssen faen? It's so bullshit. Fytte. Åh, bare bli ferdig med den siste generatoren. De er så nærme alle tre. Det er sikkert den ene borte her. Så langt unna. Åh, jeg hører liksom ferdig med den ene her. Åh! Nydelig. Vi er ferdig nå snart. Nice. Jeg har adrenalin nå. Og vi er ferdig nå. Jævlig nice. Prøver å åpne en døra som var nærmest meg, og jeg ble downa. Ja, faen, det var ikke gi deg fullt. Og så level adrenalin har du? Tre. Jeg trodde du skulle hive deg fullt, jeg. Nei, det er bare at jeg kommer opp. Åh! Nei, det var nesten oppe da!
Kom bort til. Hvor mange har du vært på kroken egentlig? En. Helvete, jeg var nesten ferdig. Og så er det krok rett ved siden her også da. Han er etter bil nå hvis ja, dere er langt borte da. Jeg prøver å få henne med meg. Ok, vi kommer bort her, vi kommer bort her. Og så er fucking luka her da! Oh my god! Så løfter han opp bil. Kom bort der, kom bort der, kom bort der. Ta åpne døra først du, for den er så å si ferdig. Faen hvor er det? Nei, så skal han hooka han her borte da! Kødder du eller? Jeg trodde du skulle gå i kjelleren, jeg. Du rekker vel ikke det, gjør du det? Man skal jo garde den døra så jævlig nå, eller? Nei, nei, la han løpe, la han løpe, la han løpe. Å, han fikk åpne han. Nice. Nei, så plukker du på meg da! Jeg er her, slapp. Jeg tar det som B, ja. Å, du skal slippe meg ut? Er du seriøst så snill? Holy shit. Ja, tydeligvis. Wow. Wow. Se, bitch! Jeg så meg ikke. Kanskje spør å ta luka? Fist da. Jeg vet hvor det er, skjønner du? Det er rett til den andre døra. Faen, det frister han. Hvis han stikker av nå, så kan han ha gjort det. Får så mye points her, vet du. Håper at ikke han vet hvor Luke er, da. Da, jeg prøver å snippe meg rundt. Hvis ikke det går, så bare løper jeg tilbake. Begge dørene åpner, skjønner du. Nå begynner han å bli veien mot døra, tenker jeg. Da kan du begynne å bli veien mot Luke, tenker jeg. Nå er han etter den andre. Jeg har opptatt litt til, vær så still. Der stakk det ut. Hør han. Ja! Nice. Let's go! 5000 poeng, vet du. Ja. 23.000 poeng, det er faen ikke dårlig, ass. Nei. Jeg mistet den jævla mappa. Det er til, ass. Lille map. Det er mitt. Skal vi se...